Men lyset fortsatte å komme strømmende, og nå forekom det abbed Hans at det brakte noe med seg fra et uendeligt fjernt sted. Han følte at overjordiske luft omgav og begynte bevende å ane at etter nå jordens glede var kommet, var også himmelens glede nær. Abbed Hans merkte at alt ble stilt. Fuglene tia, reveungene lekte ikke mer, og blomstene holdt opp med å vokse. Den saligheten som nærmet seg var så store at hjertet nesten sto stilt. Øya gråt uten at man visste av det. Sjelen lengta etter å fly bort til evigheten. Langt bortefra hørtes svage harpetoner, og overjordiske sang nådde han som en susende hvisking. Abbed Hans folda hendene sine og sank på kne. Ansiktet hans skinte av salighet. Aldri hadde han ventet at det skulle unnes han allerede i dette livet å nyte himmelens glede og høre englene synge julesanger. Men ved siden av abbed Hans sto urtegårdsmannen som var fulgt med han. Mørke tanker tumlet omkring i hodet hans.